publikum scene. Vi har som mål at publikum scene skal være et sted bedrifter kan arrangere viktige konferanser med toppmoderne utstyr, eller bare ha en hyggelig, uformell samling for de ansatte. Vi arrangerer formelle møter, konserter og show, konferanser og bokbad. Det viktigste for oss er uansett at du føler deg hjemme. Velkommen til oss på Publikum Scene. Thank you.